Hei, dette er appen Clips. I Clips så kan du enkelt ta opp film. Du kan også sette inn film eller bilde som du har på enheten din fra før. Det jeg liker aller best med denne appen er at talen blir om til tekst. I appen så er det en del morsomme redigeringsfunksjoner. Jeg kan gjøre meg om til tegneserie. Ja, eller kanskje svart-hvitt tegneserie. Eller gå tilbake til stumfilmtida. I appen kan en også sette inn litt klistermerke og emojis, som forteller hvilket humør en er i. Det er også et pluss at filmen som en har laget, kan en laste opp i billedstrømmen. Dermed kan en hente den opp igjen og bruke den til andre apper som Book Creator og Explain Everything. Eller du kan laste den opp i en PowerPoint eller i en e-post. Clips er en enkel app å bruke. Denne filmen her har jeg brukt ca. 12-13 minutter på.